Regnbueøya 3, den gule alvens smørblomst. Den onde Frank Frost har tryllet de 7 regnbuealvene til forskjellige steder på Regnbueøya. Nå trenger de hjelp for å komme seg tilbake til alveland. Rakel og Kirsten har lovet alvedronningen og alvekongen at de skal finne de 7 regnbuealvene. I denne boka er det en bie som jager Rakel og Kirsten og Kirsten sine foreldre til et hus der hvor det er en hage. Det er en gammel dame som bor der. Hun spør om de vil smake på honningen hennes. Når de har smakt på den, oppdager de at den var veldig god og spør hvor den kommer ifra. Når de åpner lokket på bikuba som den kommer ifra, så ser de en alv som er kledd i gul. Hun sier at hun er den gule alvens smørblomst. Nå må de to jentene få henne med seg og frakte henne til søstrene hennes. Jeg synes denne boka var spennende og overraskende.